Hallo Luken, og hjertelig velkommen til en ny episode med Pokémon Violet. I forrige episode så fanget jeg to legendariske Pokémon. Jeg skal vise dere. Nei, det var feil knapp. Jeg fanget Chien Pao og Wu Jin. Da skal jeg faktisk fange to legendariske Pokémon til. Så da er vi på... Vi er i... Hva er den byen helt igjen da? Med den kule musikken. Levincia. Vi skal rundt dette området her, for vi skal få neste legendariske Pokémon jeg tenkte å fange. Heter... Nå må vi se. Den heter G.U. Som er en slags legendarisk gullfisk. Så, vi skal faktisk gjøre det akkurat det samme. Det er å finne de... Det er å finne de stakene. Og det skal være blå. Så det trenger ikke å se på det. Så... Vi får hoppe til denne delen der jeg skal prøve å fange G.U. Let's go. Ok, jeg har brukt litt tid på å komme frem og finne alle de 8 blå sakene. Og fikk gjerne de. Nå har jeg kommet til punktet jeg skal til Ash Riden. Og jeg skal faktisk klatre oppover der. Litt nordover her. Kom igjen, Mina! Hopp da. Sånn det. Ja, ja, ja. Ja, vi må bare fortsette litt høyere opp der da. Klatre seg oppover. Og dette er en... Skal vi se. Det må jeg sjekke ut. Her er vi Waterfall. Oi, ja. Skal vi se, er det noe her inne da? Woho! Her er vi Handor, og der er vi Svein, ja. Alright. Ok. Skal vi se, vi må bare... Kan jeg vente ikke gå av, eller? Skal vi se. Jeg skal save. Jeg har shotta autosaven. Så her er det tid å fange den legendariske gullfisken. Ok, her har vi den, gutt. Den er, skal vi se, den er både mørke og flammetype. Skal vi se. Beads of Ruin. Ok. Jeg tror vi får prøve å fange den med en quick ball, så se om det går. Ha! Snakk om flaks! Snakk om flaks! Og fanger G.U. allerede nå med en gang. Herregud, ikke veldig fort, altså. Skal vi se. G.U. Runius Pokémon. Det er både mørke og flammetype. The envy accumulated within curved beads that sparkle multiple conflicts has clad itself in fire and become a Pokémon. Han er altså sammen fra et menneske, ja. Ja, jeg tror... Ok, la meg tenke. Jeg tror at den enheten som var, at den er med i en konflikt og blir utrolig sur og omringet av flammer og blir til en flammegullfisk. Ja vel, ja vel. Ok, la oss vente boksen der. Bam. Ok, da skal vi se. Da er det bare... Ja, jeg må bare ta en pause her. Ah! Noivern! Nei, det er Noivet! Ok, skal vi se. La oss ha en liten pause her. Ok, den siste Pokémon jeg skal fange. Den heter Ting Lu. Den heter Ting Lu. Og den skal faktisk være i nærheten... Ja... Det skal være et eller annet sted på øst, på vestsiden her. Et eller annet sted i her, faktisk, så finner jeg Shriden. Men på å gjøre det, så må jeg, altså må jeg finne de 8 stakene rundt omkring. Ja, rundt her for eksempel. Og så åpner Shriden der. Så da ses vi om litt.
Alright, folkens. Jeg har tatt opp alle de 8 milepælene. Stakene, kan jeg godt si. Jeg har borte av en Toast Cruel. Og ja, nå skal... Jeg kan vise deg hva jeg har gjort egentlig, mens jeg var på utkikk. Skal vi se, jeg skal bare finne på Pokédexen her. Jeg har fanget både Toast Cruel og Toast Cruel. Toast Cruel, Toast Cruel. Dette er veldig kul da. Skal vi se. Hvor de gjorde det gressype. Body looks identical. Toadskool is a completely different species. Your legs may be thin, but you can run at a speed of 30 miles per hour. Ja, ja. Og så har vi, skal vi se, Toadskool. It courses 10 tentacles around prey and sucks out the nutrients, causing the prey pain. The falls along the rim of his head is a popular delicacy. Wow. De er skumle, altså. Men de vet hva, de er veldig kule ut, altså. Haha. Alright, da er det Ting Lu som så for tur. Skal vi se. Så. Boka Berry. Skal vi se. Save. Da er jeg klar. Nei, har vi inget. Har du sett den da? Det er slags en metall... Ja... Best of Ruined. Ja, jeg får bare kjøre på med Quickball, så kanskje jeg kan fange den på første forsøk. En. Nei vel, da må jeg bare kjempe på. Roach up! Ok, skal vi se, vi tar Flamethrower. Jeg aner ikke hva slags syper det er, egentlig. Sånn. Åja, det er sikkert jordtyper det nå. Nei, ja. Skal vi se, ja, der fant jeg det. Det er jord- og mørktype. Skal vi se, vi får bare, ja... Vi må bare ta den litt forsiktig. Se, vi kan ikke bruke Bite eller Energy Ball, men vi får bare bruke... Ja, vi får bruke Energy Ball, så vi ser hvor mye skade vi tar. Ja. Roll Drop. Nei, det er ikke noe problemet. Så tar vi en Bite. Ja. Ruination. En bite til. Ah ja, det bør det holde. Nei, fankene tenkte jeg ikke på! Åh, jeg glemte at Mark Bowser hadde Rocket Helmet! Åh, ok, vi bare prøver det en gang til. Yes! Jeg fanget den med en Premier Ball! Ja, ikke verst! Da har vi ting nå! Skal vi se. He slowly brings an exceedingly heavy head down upon the ground, splitting the earth open with huge fissures that run over 160 feet deep. Åh, herregud, jeg kan splitte jord i to! Åh my god. Ja. Jeg har bare sett den til... til PC med en gang. Der! Nå har jeg fanget ditt 4 legendariske Pokémon! Jeg tror det er på tide å runde av Pokémon Violet her for denne gangen. Så jeg kommer til å ta en pause. Og med det så er det ikke så lenge til... Det er ikke så lenge til den første DLC-en skal komme.
som heter The Teal Mask, tror jeg den het. Ja. Så det kommer i september, så da blir det en pause da. Da er det bare å si tusen takk for at du så på denne episoden med Pokémon Violet. Trykk like på videoen, abonner hvis du er ny, og så ses vi til en annen video. Ha det bra!